soldat. Ja. Frivillig soldat i Porsangmoen, ja. Hvordan er det? Du er infanterist, og det er vel de som er virkelig soldater? Det der å si soldater, vet du, det en kan si om infanterister. Det har vært med ferie ute i telt og ligge og kaldt og felt, det der, vet du. Det som kjennetegner en skikkelig infanterist, da, han er aldri svolten. Fryser aldri. Bare skifter farge, så døver han. Jeg vet jo at mye av humoren blant soldater går jo utover øvrigheter, utover befal og sånn. Befal, ja. Det er jo noe, du vet, det er noe mye løyre jeg finner på. Vet du, vi var, jeg kan fortelle deg en gang, vi var på teltur. Eller, teltur, øvelse da, vet du. Så, slags teltur. Ja. Og så her var vi vel 19 mann, og vi hadde satt opp telt, og vi hadde rigget oss inn i teltet, og fyrt opp i kakkelovnen og røy, vet du. Og her kommer det en sergeant inn, så sier han det her. Hvor mange ligger i teltet her da? Nei, skal vi se, telt gitt det, så er det 10 stykker, visst. Ok, en av dere reiser opp. Gå bort til andre teltet. Der er det bare 9. Um,